Ja, det vi kommer til nå, det er litt mer komplisert, så jeg skal prøve å ta det litt sakte. Vi skal få fuglen ut til å begynne å ramle ned helt av seg selv når flagget blir trykket. Men nå ser du at den står på samme plass, den ramler ikke ned. Og inni der for alltid, og neste drakt og greia, så må vi få den til å begynne å ramle nedover. Og for å gjøre det, så kan det være lurt å lage seg en variabel. Og den kaller vi for ramle. Kan vi kalle den for. Ikke rame, men ramle. Ok. Og ramle, den forteller hvor fort fuglen skal ramle ned. Så jeg legger den inn her oppe på toppen. Føler det der for alltid. Så mens den driver og og flakse der, så skal den begynne å ramle nedover med denne farten som er bestemt av denne variabelen som heter ramle. Hvis jeg skriver inni der 5, så kanskje det er et bra tall for hvor fort den skal ramle ned. Og for å få den til å bevege seg nedover, så må jeg gå inn på bevegelse og velge endre yme. Så mens den holder på flakse der, så skal jeg endre y med den der variabelen ramle. Så jeg kan putte inn ramle der i stedet for 10. Jeg går tilbake dit, så trekker jeg inn den der ramle og putter den inn i der. Vi ser hva som skjer. Nei, han ramler jo tydeligvis feil vei. Så det var jo ikke bra. Men det kan vi rette på og trykke minus 5 inn der. Så får vi se hva som skjer når vi starter. Ja, da ramler han ned hvis det ikke annet skjer. Og så forsvant han bak, og du ser at han forsvant bak streken nå. Og det er egentlig ikke meningen. Så vi må passe på at han blir flyttet til foran alt sammen når han dukker opp. Pluss at vi må passe på at han står på rett plass. Så jeg forandrer denne variabelen tilbake til 5, og så kjører jeg spillet en liten stund, sånn at han kommer opp igjen, stopper han, trykker, ja, har vi fuglen der, sant? Og så, nå skal vi plassere han sånn at han står borti her, for der skal han være når du starter spillet. Og han skal ikke røre på seg, han skal ikke gå bortover sånn, han skal bare stå og flakse. Og søylene skal komme mot han, sånn at søylene glir forbi, og han flakser opp og ned på samme posisjon der. Så. Nå skal vi se om vi får det til. Først endrer vi den der tilbake til minus 5, sånn at han ramler. Og så må vi få han til å hoppe opp hver gang du trykker inn i skjermen her. Og da må vi gå på styring. Hvis. Jeg tror vi legger den rundt alle de her. Hvis. Så skal han sanse. Altså, han skal finne ut hva som skjer. Hvis. Museknappen er nede. Så flakser han. Og da skal også han bli sendt oppover. Og for å få han til å gå oppover, så må vi gå inn der på bevegelse. Og så det er y-en som skal endres. Endre y med 10. Start. Av en eller annen grunn så vil han ikke gli nedover. Et eller annet feil her. Ja, skal vi se. Vi kan sette ramle til 20. Så vi får skikkelig fart på den. Minus 20. Start. Det ser ikke ut som han vil ramle. Han ramler bare når det. Ja, vi kan ikke ha
de ramle greiene inn i museklikkinga. Den må ramle uansett hvis du ikke trykker på musa. Sant? Så hvis vi starter nå, så ser du han falt med en gang. Og det ble alt for fort. Så vi går tilbake her, og så endrer den til 5. Du må få til et sånn passelig forhold mellom ramle og hvor mye han spretter opp når du klikker med musa. Så hvis vi, hoppsan, har vi glemt å flytte han til startposisjonen. Går dit. Og det er likadan som denne streken, sant? Når vi sa gå til. Nå har jeg plassert fuglen der. Der vil jeg at han skal stå når spillet starter. Så hvis jeg da går til den der gå til XY, så setter vi den oppi der. Hver gang spillet starter, så skal han gå dit. Start. Og hvis jeg klikker mange ganger her, så begynner han å gå oppover, men det går så sakte oppover. Så må man få riktig forhold mellom ramle, og så hvor mye den går opp. Så vi kan prøve 15. Teste det ut. Det ser ganske bra ut. Så stopper vi det. Starter spillet på nytt. Han ramler. Så da har vi fått til å bevege fuglen. Den ramler ned hvis du ikke klikker. Den ramler jo uansett, men når du klikker så ramler den ned, men du motvirker det med å trykke inn museknappen masse ganger. Du ser nå også at han blir ikke animert når ikke du trykker på musa. Når du trykker på musa, så flakser han. Lar du være å trykke, så ramler han. Ok.